Fosenskaken, den har en lang historie. Den kaka er beskyttet, det er patent på den, og det er kun Ivar Halvorsen i Sandnes som får lov til å bruke det navnet. Og den første kaka, ja, den ble servert ombord i Kosmos 3 i 1947. Og grunnlaget, det var at Stuart Sverre Enge og min far Josef Rang, de ble enige om hvordan Kosmos-kaka skulle være fylt av de forskjellige godiser som er i den kaka. Og siden den gang så har det gått mange kosmoskaker ut i konditoriet her. En ting er at det skal være så smakfullt at man spiser med øynene. Men når man kommer så nære kunstverket så får man dårlig samvittighet ved å spise det. Det spesielle med kosmoskaka, det er navnet. Det er varebeskyttet. Men fyllet, det kan hvem som helst bruke. Det er kakebånd, selvfølgelig laget av hele egg, ikke noe pulvermix. Og så er det annet syltetøy, det er kremfløte, og det må selvfølgelig også være ekte. Og så er det høvlede mandler som da er rystet inn i ovnen og knus inn i kremen, og litt vaniljekrem også. Og så er det nytt lag, samme fylle, og så kommer marsipan, ekte marsipan. For det ekte, det kjennes på smaken. Ja, i dag så skriver vi 2014, men når vi går tilbake til 1953, så var det bordet her fullt av kosmoskaker, laget som båter. Og det var under jubileet til Jare, 25-årsjubileet. Og da var det ikke slik at disse båtene gikk ut fjorden. Nei da, de gikk til naboen, til Hotel Atlantic. Og det som da er et historisk faktum, dette er da akkurat nøyaktig samme plassen som disse kakene var på for 61 år siden. Så her er det skikkelig tradisjon.